Jeg har aldri vært en bereist kar, men kjenner Oslo innifra. Har vært på Majerstua, Grynerløkka, Sinsen, Bjørnsen, Storo, Nordstrand og Holmlia. Men jeg var ikke vond å be da jeg fikk tilbudet fra en kompis om å bli med på tur. Han hadde lånt en gammel Skoda med plass til to mann på vei til overfest til fetteren hans i Namskogan. Fetteren hadde handla en øl, sprit og vin, han bodde kun en times tid fra Sverige. Så vi holdt høyere på E18 mot Göteborg og Stockholm og tenkte ikke mer over det. Men da vi ankom Töckfors i Sverige, da skjønte vi at vi hadde kjørt feil. Da tok vi en tid på E18, klappa han i bånd og ringte og sa vi var på vei. Ja, for herregud så mye å oppleve i det lange norske land. I indre øst på gørte sprit fra bil og hørte på teknosang. Med vår bilreise i Norge går gjennom skog og dal og vann. For svensk sprit, karsk og heimert, det venter jo seg fetter i Namskogan. Etter hadde vi passert Oslo Lufthavn Gardermoen. Og når Life is a Highway spilte tyvende gang, var vi passert Rena stasjon. Men fra panseret hørte vi et skikkelig smell rett før vi var ved Koppa. Og med et panser som brant og et håp som forsvant, forsøkte vi å få motoren i gang. Nedover veien kjørte det en svær mann i en Pajero fra 85. Og etter en halvtimes prat om at ulven er noe dritt, bestemte han seg for å få oss på veien igjen. Han sa vent her, så kjører jeg ned til bygda etter verktøy og gutta mine. Så spant den av gårde, så dekka lukta svidd, og vi blei stående ventende. Og like etter det kom det en folkevognbuss fylt i randen med folk og fe. Den var rusten og gammel og mørkegrønn, og på sida sto det MDG. Mellom paroler om at ulven må få leve, stakk en munter type hode frem. De hadde tenkt seg på en demonstrasjon, men tilbød oss å sitte på hjem. Og da Pajero kom tilbake også milepartiet, startet gubben fra Koppang og freset. Og etter 20 sekunder slo parolen i brann, og lederen hadde knukket nese. Vi kjente godt vår besøkelsestid, og ville ikke havne i klem. Så vi kjørte like greit av sted i en Pajero fra 85. Ja, for herregud så mye å oppleve i det lange norske land. I Østerdal så jeg MDG på bank av en koppangmann. Vår bilreise i Norge går gjennom skog og dal og vann. For svensk blir karsk og heimert, det venter oss en fetter i Namskogan. Og på gjennom var det fart i ved Susdag og år, og var plutselig Rennebu et sted. Og videre kom Støren, Melhus og Heimdal, så var vi i Trondheim klokka tre. Vi stoppa for en kaffe og en bolle i skogn, men skimta noe i det fjerne. Og kompisen min skreik inni Pajeroen, klappen i vogn og gi gjerne. I speilet så vi gubben fra Koppang, og han var ikke lenger vår venn. Han hadde fått fart på Skodaen vår, og nå ville han Pajeroen sin igjen. Og like bak fra folkevognbussen med sinte folk ifra MDG. For Pajeroen gikk på diesel, og ekstrøkken sto, og de ville ikke ha noe av det. Dekkene hvite stygt, og det var nesten som vi kjørte rett ut. Og som om ikke det var nok, hadde vi fått følge av en hissig snutt. Så da kjørte en Pajero, en folkevognbuss og en Skoda mot Namskogan. Og bakerst i feltet lå en politibil med en illsint politimann. Vi passerte Snåsa og kunne trengt hjelp av Joralfs varme hend. Og fra jord er vi kommet, til jord skal vi bli, men nå kjenner vi at helvete brenner. Da vi endelig slanta inn på tunet på Namskogan, og fetteren og gliste på trappen. Så akte dere tok med dere fler, vi har flust og spist og la oss teste sammen. Ja, for MDG var utslutte koppangmann, var ikke like verst. Og politimannen var ikke vond å be da fetteren tilbød kars. Så vi skålte for vår reise gjennom skog og dal og vann. Og delte svensk i karsk og heimert hos en fetter i Namskogan. Ja, svensk i karsk og heimert hos vår fetter i Namskogan. Der satt den. Der satt den faktisk.